Sylvi Listhaug utgir ny bok. Lenge før boken har blitt utgitt, har allerede Arbeiderpartiet uttalt seg om den. Og det mest kontroversielle, synes de, er at Sylvi Listhaug, som kjent, publiserte en Facebook-melding som tok avstand fra Arbeiderpartiets omfavning av muslimske terrorister. Da skriker Arbeiderpartiet Breivik, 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 som var et unntak. De fleste terrorister er nå tross alt muslimer. Skal Arbeiderpartiet få lov å definere språket vårt? Se kaffebloggen på YouTube i dag. Der får du vite alt. Du må se kaffebloggen på YouTube. Kaffebloggen ærlig blogg på YouTube. Kära publik, hjärtligt välkomna. Vi ska kora skönhetsdrottningen mitt framför era ögon. Vilken härlig publik ni är! Flickorna! Får jag lov att presentera vinnaren! Om du skulle få bestämma i världen, vad menar du skulle vara... Jeg synes det innmatt om krig og fred og religion og politikk og sånn. Og så synes jeg det innmatt viktig at skjønnheten kommer innenfra. Kaffebloggen i HD og uten lydsensur finner du på YouTube. If you don't have any art, you're pretty much lost. Imagine